Men det er jo forskjell på å kjøpe en selveieleilighet for eksempel, enn det å kjøpe en borettslagsleilighet også. Det er mye sånn man skal tenke på. Ja, det er det også. Borettslag har jo vært, stått litt mye negativt om i media de siste tidene. Borettslag som har gått konkurs og sånne ting. Problemet der har vært de nyere borettslagene i utgangspunktet, hvor det er veldig lavt innskudd, og så er det veldig høy fellesgjeld, så man har en høy månedlig utgift. Da. Mm. Og så har du da noen steder hvor det ikke er en... hvor ikke borettslaget er medlem av et sikringsfond, det vil si at som andelseier da, i et borettslag, så svarer det også for de andre andelseierne. Dersom de ikke klarer å betjene sin fellesgjeld, så står de andre ansvarlige. Ja. Men har du et sikringsfond, så er det en forsikring da, som tar seg av det, sånn at du slipper å lide på grunn av det. Mm. Så det er veldig, hvis du skal inn i et borettslag som er nyere, eller som har veldig høy fellesgjeld og lite lavt innskudd, så vil jeg i hvert fall passe på at jeg var medlem av sikringsfond. Mm.